Ja, så lar vi det lule litt grann i svingene her, og så ser du han Thomas kommer flygende på skateboarden sin gjennom portene der. Og så hopper han opp og ned, og det går så det suser, og der gjør han en 3, 4, 5, 6, 10 eller noe sånt. Og det går rundt i luftet, og se der du, da var moro sant. Men som alle vet så er jo faren 10 ganger bedre. Han er en kløpper på skateboard, baklengs i fugleklassen. Og du så han rett til høyre der, og der var... Neimen, se hvor det går unna her. Og så hopper vi opp og ned, og fire kvister deler seg, eller fem. Ja da, nå nærmer vi oss inn i byen her, og det ble kjopp og hei og spro og hei. Og der så jeg gamle fru Pettersen, hun satt og ga brødsmuler til fuglene, så Thomas hadde kjørt over. Og det går unna, og i bakgrunnen så kan vi høre musikk fra Ghostbusters, og... Jeg tror han gjør dette for å imponere jentene. Du ser hvor han løper opp på trappene der. Og det er bare helt fantastisk. Hadde han løpt så mye i virkeligheten som han gjør på film, så tror jeg han hadde kunne blitt verdensmester i det meste. Og nå skal han sette ut for noe forferdelig bak. Og så hopper han over en løve. Neida, det var ikke en løve. Det var en... Nei, der kjørte han inn i Kratovo-skogen og au! Han falt visst. Det var litt vanskelig der inne, tror jeg. Så drar han videre på sin ferd. Og regler fint nedover her, ja. Det går så det suser. Og kjører forbi shoppingsenteret. Og der gikk han på trynet, og han slo seg ikke merkelig nok ennå, det var litt av et fall. Ja, ja, det går nok greit det. Han får ligge lenge i morgen og sove, tenker jeg, og hvile de trette bena sine. Men det var ikke mye jenter å imponere akkurat der, og som jeg sa, der preker han med en, og jeg... Pissesur. Jeg vet ikke hva hun eller han hadde gjort han. Ha? Det hadde ikke peiling på. Nei, det han er... Altså, han kan ikke være populær og kjente når han skremmer dem vekk på det. Da slår han en fyr opp. Har du sett på bøllet? Da stiler han pinene det brettet han så. Det er noe i veien med deg. Vil du ha deg på trynet? Din apekatt. Der fikk han en på trynet selv, så han gikk. Haha, der ser du hvordan han er. Ja, du kan bare ta brettet ditt og springe. Men det var ikke noe særlig pent gjort. Opp og hei, opp og hei. Oi! Nei, nå skal han ut og imponere jentene igjen, ja. Og der står Gudlo, og hun sitter og spiser en banan fra Barma, som sponsrer denne filmen. Og der har vi melk fra Tine, og smør fra Brelet. Og hvis han kommer litt lengre ned nå, så blir han sponsret av Tines brunost med pølse på. Og det er helt fantastisk å se hvordan han hopper ut. Åh, der gikk han på trynet. Jeg tror han slo seg litt der og rister litt på hodet. Nei, hvem er det som sitter der borte da? Ingen. Absolutt ingen. Og der ser vi Kratovo-skogen i bakgrunnen der.
Og så ser vi Julia sin skole. Han prøvde å imponere Julia, for hun sto og så på, men det klarte han ikke. Nei. Alle andre jenter kan han imponere, men søsteren kan han jaggu ikke imponere. Og i bakgrunnen hører vi musikken Hotellrom med Pitbull. En nydelig kjekk sang for de som liker sånn musikk, og det gjør jeg. Jeg elsker Pitbull. Dette må jo være en idrettsbane. Med løpebane der, og så... Nå skal han lure han visst på om han skal kjøpe seg en Cola Light. Han kunne trenge det nå, også noen hveteboller med blåbærsyltetøy fra Kratovo. Se der, da har vi en liten dans for å imponere søsteren. Ja, det var det jeg visste han skulle imponere Julia i dag også. Det er helt fantastisk. Han er veldig glad i søsteren sin, og derfor prøver han å imponere mest mulig. Og i bakgrunnen der ser du Bjørn, han står på skateboard. Og han er utrolig dyktig. Og det likte ikke Thomas André, så han setter etter faren nedover bakken der. Men han har ikke kjangs i av å nå han igjen.